etter at det har gått ganske fort på finalebord, så blir det en periode hvor det tar en stund før en spiller til ryker, i hvert fall når det er såpass mye fikspill som det er her i denne Mixed Gamesen, men det var jo ikke meningen at det var du som skulle ende på fjerdeplass. Nei, man har jo håpet på å ta tøflene og seier, selvfølgelig. Og det et interessant ting du sier der, for at veldig ofte de som sitter der hjemme fokuserer jo på pengene og hvor mye er det man tjener på å være her, men akkurat den titelen, den står jo ganske tungt og dypt for en pokerspiller. Ja, de fleste gjør nok det, ja. Sånn at man har jo lyst på seier. Hvordan vil du oppsummere dagen din på finalebordet i dag? Nei, det går tregt. Det går veldig tregt for min del. Jeg hadde et par hender som jeg kunne ha kapitalisert, men bortsett fra det så har det bare vært mindre og mindre i stekk. Takk for at du har gitt oss god underholdning. Kondolerer med fjerdeplassen, selv om jeg også gratulerer med en veldig godt gjennomført turnering. Takk.